Da vi på kampen, på vei hjem til meg. Jeg tenkte jeg skulle lage en liten art tour, slash house tour, hjemme I leiligheten til meg og Hege. Vi trengte en video, og lever jeg på ferie. Men Willy har steppet inn. Denne leiligheten her har kjøpt den under covid, har hatt den egentlig I 2 år. Men det først nå den liksom blitt helt ferdig. Så I hvert fall nesten ferdig da, fått hengt opp en ganske mye kunst, litt forskjellige ting, så det har vært jævlig digg, ass. Så her kommer jeg alltid hjem fra jobb, så står jeg I det speilet her og sier sånn, shit, jeg helt svart I trynet, jeg maler ikke hele trynet. Og så tenker jeg, men nå skal jeg inn til Hege og Penny. Så da blir jeg godt humør. Kom inn, Willy. Det en gammel togfabrikk som bygd om til leiligheter. Levan Mekanske heter den egentlig. Teilsteinsbygg. Arkitektene og utbyggeren måtte jo forholde seg til en del eksisterende konstruksjon og takhøyder og sånn. Og derfor klarte de heller ikke å fucke opp med å lage 240 standard nybygg. Så det rommet her jo liksom bare en svær hål og så med trappen opp til andre etasje. Så det bare litt sånn mingle-space, ass. Katta pleier å sitte her og vente på meg når jeg kommer hjem. Artpiecen som der jo fra en av mine kompiser, Henrik Mikkelsgaard. Hos en av mine innlingkunstnere. Og hvis du ser det som sykt, at puppene hennes, det går over og blir et slags sånn øynene til en eller annen ann eller noe som der nede. Det jo helt genialt. Det poesi, det bildet der. Så har jeg krosset den her da. Pusset den opp I vinter, og så satt den her som en skulptur. Så nå skal jeg egentlig bare få den ut på studio. Lukas hjalp meg å polere alun, så den blitt helt blank. Satt på svarte kåper, fått på noen tassels. Fikk jeg et par nye shades fra Corlin, som matcher biken. Black in black. Det kan bli en blodig sommer. Det også en piece som jeg byttet mot noe kunst med Karobi. Karobi Meal Pops. Og det som fett med det her, oljemaling på kålflåspakket. Men det kålfleksiden også. Så hvis det blir apokalypse, så har du litt ekstra storage her med mat. Kult! Energy drink provider. Den stacket opp skikkelig fint til I dag, ass. Det bordet her også. Det var det første epoxy-bordet jeg lagde. Så det bare 8 cm støpt epoxy med oransje plexiglass inni. Og når jeg lagde det her, jeg bare heldte og heldte på epoxy. Det ble bare tyngre og tyngre og større og større. Så tenkte jeg at, det her kan du ikke lage, det blir alt for dyrt. Det ingen som kan kjøpe sånne bord. Hva skal det bordet koste? Liksom 40 000, det går ikke. Her også. Dette egentlig spotten til Penny, ass. Det hun som pleier å ligge der. Her også en Roslo-piece som jeg ga til Hege Classic. Her soverommet her. Gamle fabriksvinduer som byttet med nye sånn trelagsvinduer. Så sydde jeg gardiner selv, så jeg bare tok velur, rosa velur og sydde gardiner. Så det bildet her, og så malte jeg jo spesifikk for den leiligheten her. Jeg bare tenkte på leiligheten. Rosa og oransje farger det hele, så lagde jeg en rosa og oransje fei da. 2 ganger 3 meter det bildet. Men det nesten for lite for det rommet her fortsatt, ikke sant? Kleskap til meg og Hege. Hun de to siden, og jeg de to her. Brekka kjølset som laget etter meg. De brukte litt restmalermaterialer og sånn da. Så det litt forskjell I fargene på eiken og sånn, men det synes jeg bare var kult uansett. Forløpig så har jeg bare gått cheapskate på nattbordslampene da, så jeg bare kjøpt noen sånne enkle skrivebordslamper og skrudde på veggen. Men det funker ganske bra. Og det her sminkebordet til Hege, som jeg arvet fra farmoren min, fra tante Aina som fikk det av farmoren min. Det var litt classy. Prinsessebord. Kun det beste for Hege. Så der sitter hun og sminker seg og leser I denne boka her. Mens jeg sitter og svetter ut på Fornebu og smelter noen lamper eller et eller annet. Der jo gjesterom og kontor. Hege har jo en nettbutikk som selger plantbasert dyremat, så hun sitter mye her og dealer med bestillinger og alt. Og jeg sitter her når jeg må lage noen designs og ikke sitter på studio. Så det en seng som egentlig hører til et sminkebord der inne. Skikkelig prinsesseseng. Så det var også farmoren min sitt, så jeg pleide å sove I den
på bygda når jeg var liten. Følte meg som en prins. Det gjør jeg fortsatt. Og en til pis fra Mikkelsgård. Helt rå. Det bålet her fikk jeg Axel Hodges. Dirt Shark sendte det til meg fordi jeg designet en hel racesuit som Axel brukte i X Games. Med Skull selvfølgelig. Og så sendte han meg en signert skate-deck som de gjorde. Og de lanserte 100 de deksa, så solgte de alle deksa ut på et minutt. Det gikk med en gang, så de bare, du fikk den eneste som jeg tok av til deg. Jeg bare, yes! Den pisen her er en pis fra Olav. Den måtte jeg bare ha, for jeg synes hele konseptet med det... Vet du, det er bedre hvis jeg holder den sånn mot lyset. Litt støvete. Jeg synes hele konseptet med det her er så jævlig fett. Så det her er en negativ fullformat. Og det som er så kult med det, som foto, så blir du noen, kan du bli usikker på hvor mange edisjoner kunstneren faktisk har laget. Det står 1 av 3 eller 1 av 5, men så kanskje de lager en litt større, litt mindre, så plutselig eksisterer det mange flere enn du egentlig tror, da. Så er ikke artpisten din så unik som du tror. Den her, det er selve negativen, så den her kan ikke lages flere av, det må være den eneste. Så den her blakket jeg meg på en kveld, jeg følte meg rik. Support your local homies. G6R Knights. Basic. Rustfritt stål, den er jævlig kult laget da. Bordet også har jeg laget selv, så det er bare sveisa i stål også med messingplate. En til messingpiste her. Jomfru Maria som gråter for alle dyrene i gårdsindustrien. Vakker pis. Og så har jeg arbeidsstolen her. Den er så digg. Det er fra farfaren min, Erik, som jeg for øvrig har fornavnet til. Erik Nikolai. Den her har han gjort mye business i, og fatter nå. Brukte det her i mange år. Jeg satt på sånn teppe i trappa her, fordi Penny pleide å rulle ned trappa en gang, så rullet han nesten hele trappa fra toppen. Så tenkte jeg, oh shit, må få litt mer grip. Den lysekronen hang jeg opp for bare 2 dager siden. Felix har vært på sommerferie, men jeg fikk hjelp av en kid som heter Julian til å lage den. Han er helt rå, han grindet som en helt. Så formet vi den der på nytt over bål. Og bare å montere den der var dritsketchy. Måtte bygge et slags stillas over her, og, som jeg måtte sende kidsa ut på. Men jeg synes den ble helt rå. Den jeg gjorde til ville heftig pusset jeg. På den her lot jeg bare alle brennmerkene og svimerkene være, for jeg synes bare det ble jævlig fett. Den er rough. Jeg har ikke råd å kjøpe så mye kunst, så derfor må jeg ha mest av min egen kunst. Og jeg har en liten Barbie-piece her. Jeg elsker de verkene der. Jeg har vel laget nærmere 14-15 av de der nå, forskjellige installasjoner. Og den benken som er ved siden av her, lille alteret her. Jeg har hjulpet broren min å flytte et kjøkken for han. Og da måtte vi knuse den gamle granittbenkeplaten som var der, for den var helt enormt stor. Så slegget vi den i stykker, så tok jeg alle bitene av granitt. Så støpte jeg sammen den her, makeshift marble counter. Den lampen her også, marmorlampe som jeg har arvet av farmoren min. Svanelampa, den elsker jeg, den er så god. Nå vi fikk den leiligheten her, ville prøve at alt skulle bli klint. Så kom vi over de gullglassene her. Så tenkte jeg sånn, oh, de er helt rå. Så stacket jeg opp. Og champagnekjelleren til Kai Sveum, faktisk. Den har jeg bare på lån. Dette er Shakira. Jeg er så heldig at vi får lov å bo med 2 katter og 1 hund. Så dette er den ene katta. Shakira. Åh, lille vil katta. Åh, Shakira. Dette er den andre katta. Koda. Han er helt badass. Han er 6 år gammel. Han har spist plantebasert hele livet. Men han har alltid slitt med litt angst. Kan bli litt stresset innimellom. Men du slapper deg nå, da. Begge sofaene som er her, er det jeg som har trekt om. Samme rosa veluren som er på gardinen nede. På andre siden, jeg kan flippe alle putene, så blir det et sånn grønn velur med karpefisker som jeg har malt på. Så for å få litt orientalsk vibe. Sånn, ikke sant? Så bytte på litt forandring fryder. Plutselig er sofaen rosa, plutselig er den grønn. Det er jo et nyere bilde, sånn som jeg maler mye om dagen. Bare masse forskjellige lines. Det handler mer bare om energien. Det handler ikke om så veldig viktig hva det er. Kall det hva du vil. Gjerne spaghetti. Her er 2 nye pieces med sånne planeter eller eksplosjoner eller litt galaksevibe. De er veldig mørke, svart på svart på svart. Med litt lilla og blå. Men det er liksom, de setter en bra tone da. Chimode da. En piece fra Chimodo / Broslo. Hele crew til Tupac. Chimodo han døde dessverre. Men det var et vennskap som jeg satt veldig pris på. Han var jo mentor på mange måter for hvordan man
burde jobbe med sin egen legacy som kunstner, da. Men det er en rå piece, det er anaglyf 3D, så du kan ta på 3D-briller som jeg har i skuffen her. Så blir det plutselig dybde, da. Så tenkte vi at Tupac, han er en legende, hvordan kan du gjøre han enda mer levende enn han er? Jo, du gjør han 3D. Det blir enda bedre. Kjøkkenet er jo egentlig helt basic. Har egentlig ikke gjort noen ting med det, men jeg har planlagt et svært lysverk her på denne veggen. Men det er ikke ferdig, for hvordan er det? Bakerens barn er alltid sultne. Jeg må lage kunst til andre først. Men jeg har fått tenkt opp knivsettet mitt, så jeg kan choppe opp grønnsakene med skarpe kniver. Og så har jeg faktisk denne kjøttøksa her til backup. Gulrotøksa. Jeg har faktisk lagde den bardisken her selv også, så man kan sitte her og spise cornflakes på morgenen. Få i seg litt meal pops før dagen begynner. Originalt så var den veggen her litt høyere, og så ville jeg bare gjøre noe ut av det. Og litt så man kunne se litt mer enn over til lampen og ned der. Og gitaren min da, Willi. Begge brødrene mine er sykt flinke til å spille gitar. Jeg digger det, forskjellen er bare at jeg suger. Men jeg fikk meg denne Baby Micro i Ibanez. Micro Ibanez. Så da spiller jeg for Hege da. Det er hennes store forargelse. Det her er jo spisebordet. Men jeg hadde så sykt lyst på biljardbord i leiligheten. Det er det jo egentlig ikke plass til her. Og så klarte jeg å få tak i det biljardbordet her, som er et arra mitt belgisk biljardbord. Sykt bra. Så du kan swappe av alle toppplatene. Få det på riktig biljardhøyde. Fjærsystem som hjelper deg å løfte bordet. Nei, det er andre veien. Sånn er det. To hele. Det er sånn det pleier å gå. Dette er bare lille roterommet mitt, ass. Det er litt reserveklesskap. Det som var fett her, når vi fikk det lille lagerommet her, vet jeg bare, oh shit, det er helt sykt høyt en tak her også. Og det er den stigen jeg må ha bare for å klare å fikse på lamper og fikse på ting i taket. Så det er noen gode pieces her. OL94-jakka og Beijing22-jakka. Kjekselager, litt godsaker. Alle hattene. Christian Rebli har jo laget, eller i hvert fall mange av de. Den kjøpte jeg i Ville Vesten sammen med Robin Sappe. En chapeau-klakk på toppen. Dette er den siste hatten jeg har fått. Så det er ikke noe kønn. Og ellers så har jeg noen bra fotokunst her. Nilsens, eller en kunstinstallasjon jeg gjorde. Soda, forrige katta. Rest in peace. Penny er 2 år gammel dvergpinsjer. Jente. Hun er helt rå. Sitt. Jeg prøver å trene opp som en canine dog. Dekk. Sitt. Nei, nei, nei. Dekk. Sitt. Dekk. Det har jeg faktisk akkurat fikset opp i går. Jeg tenkte det er fett å få opp noen mosaikkunstverk på badet. Endelig fikk tid å lage noen art pieces til badet. Italienske fliser, messing, en penny der. Men jeg prøvde med brun, men det matchet ikke med fargene som var rundt, så hun ble hvit her da. Og så har jeg en til her som matcher. Den heter Save Your Tears for a Rainy Day. Det egentlig tror jeg var hele kåken, altså. Vi går opp på takterrassen og hilser på Hege. Er du på, Penny? Leiligheten er dessverre ikke privat terrasse, men det er faktisk en ganske digg felles takterrasse. Penny! Vi har lagd house tour nede, eller art tour da. Så tenkte jeg vi skulle ta en skål for at vi er ferdig. Willi, er du klar for å bli med på skål? Uff! Takk for hjelpen da. Det er sommeren i gang.